det de gjorde da, med det utstyret de hadde på den tiden, lar seg vanskelig kopiere. Jeg har prøvd mange ganger å tenke etter når folk har spurt meg om hvorfor gjør du det her. Og sånn helt oppriktig så vet jeg vel egentlig ikke helt. Det bare at jeg har en sånn indre trang til å gjøre det. For oss så har jo det her vært en drøm og vært i påprat i mange, mange år. Rune og jeg har jo vokst opp sammen. Og vi har brukt mye tid sammen i alle mulige settinger, det være seg fra å være på skolen og slåss der, til at vi har gått mye turer sammen i fjellet før vi startet i Forsvaret. Det blir bare så helt rått. Vi har nådd målet. Ja. Endelig. Nå får det bære. Eller briste. Vi har egentlig følt hverandre hele veien fram til i dag. Og nå er vi jo 35 år gamle, så vi har jo et vennskap som er veldig sterkt. Tenk at du nesten sitter der og skyver den forover. Ikke blir det overkroppen. Jeg vet ikke om du kan se det, men jeg hovner opp hele trynet. For min del, så er det verst. Nå er det så jævlig tett i bilen da. Jeg får faen ikke puste oppover her, vet du. Men når vi først er her, så er det jo bare gull. Fornøyd med det livet man har hatt. Man har hatt en great run, da. Men det er fortsatt ting man har lyst til å oppleve. Så er det bare å vente da, at de to ukene etterkant skal gå, før liksom ting begynner å gå riktig veien igjen.